Velkommen til den andre podkasten i serien Eventyrlige terapier. Vi som sitter her og skal snakke med dere, det er hun Beate Heide og Margrethe Sylte. Vi har gledet oss veldig til å komme med en ny podkast. Vi har en hypotese om at mennesker i alle kulturer og til alle tider preges av frykt for det som kulturen definerer som svakhet. Det skaper et ønske hos de fleste om å skjule egen sårbarhet og framstå med en så vellykka fasade som mulig. Uansett hva som skjer på innsida og hvordan livet egentlig er, bærer derfor mange en maske som en gard mot omverdenen. Mye innsats og energi går med til å holde masken og pleie fasaden utad. Hva som defineres som vellykka, varierer mellom ulike samfunn og til ulike kulturer. Vi vil i denne podkasten bruke et velkjent kunsteventyr for å illustrere våre tanker om hva behovet for å dekke over egen svakhet og skjule sårbarhet egentlig handler om. Dette forteller eventyrpsykologien noe oss om. Margrethe, hvorfor er eventyrets psykologi så viktig? Jo, det er viktig av flere grunner. Fordi lenge før skriftspråket ble innført, eksisterte eventyr, legender og historier som en måte å overføre kunnskap fra en generasjon til neste. Og ved hjelp av metaforer og symboler gir slike fortellinger mellommenneskelige problemstillinger et språk. Og symbolspråket det aktualiserer eget behov for frigjøring, utvikling, det å leve og bli sett, oppleve kjærlighet, kampen mellom det gode og det onde i oss selv og utenfor oss selv, og ikke minst kan slike fortellinger vekke håpet i oss om at det gode vil seire til slutt. Og teoretikere som Sigmund Freud, Carl Gustav Jung og Rudolf Steiner, de går i dybden på hvordan eventyr kan tolkes i allmenngyldige kontekster. Og ifølge Freud vil vi ved å lese eventyr gå tilbake til mer primitive og ikke intellektuelle stadier, lignende det som skjer i drømmene våre og ved psykoanalyse. Og Jung han mente at vi velger selv eventyr vi kan nyttiggjøre oss, og hva slags nivå eventyret skal fortolkes på. Og gull og belønning på slutten av fortellingen så Jung på som psykologisk gull. Han gir oss derfor råd om å lese masse og alt vi kommer over, for deretter å glemme det hele. Takk, Margrethe. Du, jeg har ikke tenkt sånn på eventyr før. Men også i denne podcasten vil vi ha med oss et case. Nå skal du få møte O. Andrea. Da O. Andrea søkte terapirommet, var hun godt voksen. Etter mange år med omstilling i bedriften hun hadde jobbet i, var det hennes tur til å bli overtallig. Å leve med omstilling og trussel om å bli overtallig og miste jobben hadde vært krevende. Når hun til slutt måtte slutte, føltes det som et stort nederlag. Da Andrea søkte terapirommet, hadde hun vært arbeidsledig i over et år. Etter å ha sendt utallige jobbsøknader uten engang å bli innkalt til intervju, hadde hun Andrea mistet alt håp om ny jobb. I hennes bransje var det stor konkurranse om de ledige stillingene. Det som virkelig gjorde situasjonen fatal for hun Andrea, var at hun få år tidligere hadde vært gjennom et traumatisk og krevende samlivsbrudd. Etter mange år i utroskap hadde mannen til slutt valgt den andre. Ungene var da blitt såpass store at de trengte å mindre. Andrea følte seg overflødig. Selv om mannen flyttet ut og Andrea ble boende i fellesboligen, følte hun seg ensom og isolert. Det var derfor en ulykkelig og deprimert Andrea jeg møtte i terapirommet. Ja, og Andrea opplevde altså livssituasjonen sin som tom og meningsløs. Og på tross av dette brukte hun mye energi
på å holde fasader utad. Når Andrea møtte tidligere kollegaer, naboer, venner og kjente som spurte henne hvordan hun hadde det, svarte hun kjempefint. Hun vinklet raskt samtalen over på barna og hvor vellykka de var. Begge var midt i 20-årene, studerte og hadde deltidsjobber i tillegg. De klarte seg kjempefint, og det var mye å fortelle. I dag har vi tatt fram eventyret «Den standhaftige tinnsoldat» for å belyse Andreas sin situasjon. For å skjule svake sider og dekke over sårbarhet bak en plettfri fasade, det var også noe tinnsoldaten var ekspert på. Dette eventyret av H.C. Andersen fra 1838 handler om en gutt som får 25 tinnsoldater i bursdagsgave. I formen til tinnsoldaten som ble støpt til sist, var det for lite tinn. Derfor hadde han kun ett ben. Gutten som eide tinnsoldaten hadde mange leker på rommet sitt, og tinnsoldaten, han forelsket seg i ballerina av papir som danset på sitt ene ben. Tinnsoldaten tror derfor at hun også bare har ett ben. I motsetning til han er ikke ballerinaen stiv og standhaftig, men full av ynde og skjønnhet. Et troll blander seg inn i affæren og hindrer at de to får hverandre. Trollet troller tinnsoldaten ut av et åpent vindu på barnerommet og ned i rennestein. To gutter lager en båt av avispapir og sender tinnsoldaten langt av sted. Vi følger den dramatiske ferden helt til havs og inn i magen på en stor fisk. Fisken blir til middagsmat for folkene i huset der gutten som fikk eska med tinnsoldaten i gave bor. Ulykkeligvis blir ikke tinnsoldaten gjenforent med sin ballerina, men kastet i ovn. Med et vindpust fra et åpent vindu flyger ballerinaen rett inn i kakkelovnen til han, og begge blir borte i flammene. Når ovnen rengjøres neste dag, er det kun et tinnhjerte igjen. Ja, dette er et sterkt eventyr, Beate, og etter vårt syn er tinnsoldaten sin standheftighet noe av poenget i dette eventyret. Tinnsoldaten, han er pinlig klar over sin mangel. Den blir han minnet på hver gang han ser rader med de 24 andre perfekte tinnsoldatene. Det er bare han som mangler noe, sitt ene ben som ikke er langt nok. Det er ingen som trenger å påpeke dette faktumet for han. Han vet så inderlig vel om sin egen tilkortkommenhet. Men han er tross alt soldat, og tinnsoldatens rolle det er å utstråle styrke, og hans oppdrag det er å avskrekke og nedkjempe fienden. Så tinnsoldaten står derfor rakrygget og holder geværet sitt i stram givakt. Han gråter ikke av fortvilelse og smerte når han faller ut av vinduet og havner i rennestein. Han kontakter ikke politiet når han blir stoppet av en mafiarotte som krever pass og toll urettmessig. Ja, nei, tinnsoldaten skriker ikke hjelp når han havner i havet og blir slukt av en stor fisk. Han protesterer heller ikke åpenlyst når han kastes i ovnen. Ingen får vite at han har tapt hjertet sitt til ballerinaen. Hun, i motsetning til han, kan vise følelser gjennom dansen sin på det tinnsoldaten tror er ett bein. Men Margrethe, du, hva slags standhaftighet snakker vi om her? Ja, som terapeuter så møter vi slike tapre tinnsoldater som Andrea. Hun lærte tidlig i livet å møte motgang med å bite tennene sammen og holde ut det som var vanskelig i livet. Og gjennom voksne modeller så lærte hun å skjule egen sårbarhet og svake sider bak en fin fasade. Andrea lærte som barn at åpenhet om det hun selv eller familien strevde med, det er farlig. Og de voksne modellene lærte hun også åpenhet om sårbarhet medfører tapt ansikt og redusert sjanse for anerkjennelse, anseelse og fremgang. Tap av ansikt, ja. Norge er et lite land,
Og ethvert nærmiljø, skolemiljø og arbeidsmiljø har visse likhetstrekk med et samfunn i miniatyr. Frykten for åpenhet i små miljø handler også om å hindre at de andre kan bruke sårbarhet og svake sider negativt ved ryktespredning, stigmatisering, utestenging og erting. Hun Andrea vokste opp i et lite lokalsamfunn og opplevde sånne sosiale mekanismer rettet bort mot seg selv og andre. Når hun så hvordan andre fikk gjennomgå, tenkte hun alltid at det neste gang kan være hennes tur til å havne utenfor det gode selskap. Og var det noe hun Andrea frykta mer enn noe annet i oppveksten, var det å komme i en situasjon som gjorde at hun falt utenfor det etablerte. Som unge fikk hun lære ordene «skjerp deg» og «ta deg sammen» så ofte at den indre stemmen snart overtok de voksnes formaninger. Ja, hun Andrea, hun sa altså det samme til seg selv som de voksne før hadde sagt til henne. Og hun Andrea sin standhaftighet, den ble en lekse hun helt fra barndommen av øvde på daglig. Den ble en del av personligheten. Ikke en gang de unge voksne barna henne visste hvordan hun hadde det egentlig. Det går helt fint, var standardsvaret og strategien for å få samtaler over på noe annet enn seg selv. Og akkurat som et sterkt og immunforsvar hindrer at vi blir syke og får infeksjoner, så er et psykisk forsvar også nødvendig. Sterke psykiske påkjenninger, det kan være svært ødeleggende for den psykiske helsa vår. Og derfor er psykisk forsvar nødvendig, og vi bruker ulike forsvarsmekanismer gjennom hele livet. Så forsvarsmekanismene er altså psyka sitt immunforsvar som hjelper oss å håndtere vanskelige følelser. Og på mange måter hjelper forsvarsmekanismene våre oss i en fase med sterke psykiske påkjenninger. Problemet oppstår når forsvaret blir rigide livsmønster som vedvarer over år, slik som i Andreas tilfelle. Hun brukte all sin tid og sin energi på å framstå med plettfri fasade, selv om hjertet var knust. Og eventyret den standhaftige tinnsoldat, det setter dette på spissen. For tinnsoldaten levde det korte livet sitt uten å vise de mer sårbare sider til noen. Den som oppsøker terapirommet og har ofte behov for å få hjelp og støtte til å håndtere egen sårbarhet ved å identifisere, sette ord på og sortere vanskelige følelser. Og ofte handler det om å identifisere følelser og tanker som blir håndtert på en umodne måte og erstatte primitive mestringsstrategier med mer modne. Både Andrea og den standhaftige tinnsoldaten hadde så godt innarbeidet forsvarsmønster i sine liv at det å leve på en livsløgn kan være dekkende. Dette begrepet innførte han Henrik Ibsen for mer enn 100 år siden, og han mente at en viss porsjon livsløgn var en nødvendighet for å utholde livet. Problemet oppstår når eget forsvar blir til hinder for å håndtere sitt eget liv, slik at kroppen ikke fungerer som den skal, og ved at sterk uro, angst eller depresjon gjør seg gjeldende, eller at relasjon til oss selv og andre ikke fungerer. For både Andrea og den standhaftige tinnsoldaten handler eget forsvar om å holde sin sårbarhet godt på innsida, uten å formidle seg til andre. For den standhaftige tinnsoldaten tenkte vi også at det kanskje egentlig handlet om at han følte at han kom til kort fordi han manglet sitt ene ben. Samtidig er det soldatens rolle å holde maska i de mest krevende situasjoner, og det er ikke plass for følelser. For hun Andrea sin del... Unnskyld. Velte hun... En plettfri fasade, på tross av alle tapene hun hadde opplevd. Det ble et liv som til slutt førte henne til yttergrensa av det hun tålte, og som til slutt gjorde at hun følte seg tvungen til å oppsøke terapirommet for å klare å fortsette sin livsvei. Ja, og heldigvis for Andrea at hun til slutt valgte å satse på seg selv.
Og den standhaftige tinnsoldaten kom aldri så langt. Det handler altså om å få hjelp til å sortere og finne andre måter å se sårbarheten på, ikke sant? Den standhaftige tinnsoldatens reise endte i kakkelovn. Andreas i krise fulgte henne til terapirommet og til en mye bedre og mer bærekraftig livsreise på sikt. Hun utviklet den indre dialogen, den indre stemmen der vi har dialog med oss selv med. Det kan være både en høy og klar og sterk stemme. Den blir våre mønster og redskap til å forstå og forholde oss til omverdenen. Vi mener at både foreldre, skole, trenere og så videre kan bidra til å trigge utviklingen av en kritisk, streng og dømmende indre stemme hos barn. Mennesker med tinnsoldatenergi har en streng og dømmende indre stemme. Sånne mennesker har lært å bli hodestyrt, og repertoaret for følelser er begrenset. De avviser egne og andre følelser, og tar de ikke på alvor. Det gjør at de tror det de gjør det de tror virker, og lever som om vonde og vanskelige følelser ikke eksisterer. Ja, fokus på fasader, med andre ord. Andrea, hun hadde hus og hage, og ingen i nabolaget hadde det så velstelt som hun. Å holde det fint rundt seg, det var hovedprosjektet til Andrea i livet. Hun mente det viktigste i verden var at ingen skulle ha noe å utsette på hvordan hun hadde det ytre sett. Og i de fleste samfunn skal det relativt lite til for å bryte med det etablerte, og den som gjør det risikerer justis og korrekt. Det kalles sosial kontroll. Men det er et håp om å bli heilere når vi tør å se utfordringene i øynene og jobbe med dem. På mange måter satt Andrea fast i et mønster med et overaktivt psykisk forsvar, der hun opplevde å ikke ha så mange valgmuligheter. Når hun etter hvert fikk mer overskudd og oversikt i terapirommet på hvordan livet kunne endre seg til det bedre, fikk samtalene nytt fokus. Og Andrea ønsket mer kontakt med ungene sine og fant ut at hun ville bo nærmere byen der de studerte og arbeidet. Derfor så bytte hun ut eneboligen sin med en treromsleilighet mer sentralt. Dermed ble prestasjonspresset rundt det å holde hus og hage prikkfritt mindre, og skuldrene kunne senke seg. Ja, og Andrea, hun måtte lære seg noe hun også. Det å komme ut av et rigid ytre fasadefokus var et viktig skritt i rett retning. Da hun flyttet nærmere byen, kjøpte hun seg sykkel og lot som regel bilen stå. Slik at gradvis fikk hun det bedre, både fordi hun hadde gjort viktige erkjennelser og forandringer i livet, men også fordi hun ved å bevege seg mer gikk ned i vekt og kom i bedre form. Så derfor fikk Andrea mer overskudd til å fokusere også på andre sider ved livet som krevde tilpasning og endring. Og gjennom samtaler så lærte hun gradvis å flytte fokus fra ytre fasade og til mer innsidefokus. Andrea, hun lærte å ta egne og andre sine følelser mer på alvor ved å lytte til seg selv og andre på nye måter. Hun lærte inntoningens kunst. For oss handler inntoning om evne til å undre seg over hva som rører seg på innsida hos den eller de andre i menneskemøter. Og utvikling av evne til innsidefokus, det handler om å se både eget og andre sitt indre landskap, og orientere seg mot det som skjer på det relasjonelle planet, og gi det et språk. Det gir bevegelighet og rytme i livet. Det å våge å kjenne etter hva en selv føler, og ta det på alvor, det er en læringsprosess. Andrea, hun hadde et mønster på å ikke kjenne på egne følelser. Det gjenspeilte seg også i relasjon til andre. For andre framstod hun som litt kjølig og utilnærmelig. Når hun kom mer i kontakt med egne følelser, kom også gråten. Hun fortalte at hun følte det som en brønn som aldri tømtes. Det var alle de ufølte følelsene henne som snakket gjennom tårene. Og etter hvert lærte Andrea å sette ord på det vonde og fortelle sin historie med følelsene i sentrum. Og etter hvert
gråten stilnet, fikk Andrea oppleve et vell av følelser. Hun hadde ikke bare gråt og sorg i seg, men også mye glede, nysgjerrighet, entusiasme, forventning til fremtiden og så videre. Hun ble mer levende. Og Andreas sin standhaftighet i stram giv akt ble etter hvert byttet ut med ballerina sitt ynde og fleksibilitet, graciositet og så videre. Og fordi hun flyttet til samme by og bydel som barna, ble søndagsmiddag hos Andrea med begge barna fast tradisjon. Hun ble ærligere overfor barna på spørsmålet om hvordan hun hadde det, og var etter hvert ikke så redd for å vise sin sårbare side. Og det føltes ikke lenger som et nederlag. De på sin side speilet Andrea og fortalte mer åpen og ærlig fra sine liv. Andrea, hun ble også mer lyttende til det barna kom med, og nysgjerrig på det som rørte seg der indre. Men hvordan fikk Andrea til en slik utvikling og endring? Du, Margrethe, det handler kanskje om å være god nok. Etter vårt syn handler det å lære inntoningens kunst om flere ting. For det første handler det om indre trygghet med basis i oss selv, som utvikles for foreldre og andre omsorgsgivere med holdninger at du er mer enn god nok akkurat sånn som du er. Og ikke minst forsikring om ubetinget kjærlighet fra egne nærpersoner. I lag med mennesker som rommer oss sånn som vi er det greit å være uperfekt og feiltastisk. Trygg tilknytning og tilhørighet uttrykker seg slik at vi bærer en usynlighetskappe om at vi er både elsket og akseptert akkurat sånn som vi er. Dette er viktige bærebjelker i livet, ikke bare i relasjon til de aller nærmeste, men også på andre arenaer som er viktige for oss, som barnehage, skole og arbeidsmiljø. Og Andrea var på mange måter såret gjennom sine relasjoner, både fra barndommen og fra viktige nærpersoner som voksen. Mennesker rundt henne hadde ikke rommet henne og gitt henne kjærlighet ubetinget. Hun hadde lært at betingelsen for kjærlighet var å ta seg sammen og skjerpe seg. Omgivelsene hadde kun tålt en sterke versjon av henne, men ikke hennes sårbare og svake side. Derfor var startpunktet for Andreas sin innsidefokus å bygge opp relasjon til seg selv. Gjennom samtaler lærte hun å bli mindre kritisk og streng mot seg selv. Hun lærte å akseptere og anerkjenne seg selv slik som hun er. God nok for verden. Ja, vi kan støtte oss til Per Fugelli i det som følger her. Fordi utfordringene ved samlivsbrudd og arbeidsledighet gjorde at Andrea isolerte seg. Hun ble ensom. Og ifølge Fugelli er det felles for alle mennesker at vi trenger å vite at vi tilhører en flokk som gir oss trygg kontakt, tilhørighet, vennlighet og kjærlighet. Denne flokken består av mennesker som gir oss trøst og stiller opp når vi trenger det, og som aksepterer oss slik som vi er som mennesker, med våre sterke og svake sider. Det er heia-gjengen vår. Det er de som står på sidelinja og heier oss framover mot målet når siste oppløpsside føles tung og umulig å gjennomføre. De gir oss stabilitet og trygghet å ha en heia-gjeng. I vanskelige faser i livet føler vi oss ekstra utilstrekkelige sammenlignet med for mange glattpolerte mennesker med skinnende fine fasader rundt oss. Da ønsker vi gjerne å trekke oss tilbake og melde oss litt ut, heller enn å søke tilknytning og tilhørighet til andre. Verre er det at de som faller utenfor ofte legger skylda på utenforskapen på seg selv. De søker inn i seg selv og etter forklaringer på hvorfor de ikke får være med. Slike ransakelser trigger ofte følelsen som skam, skyld og ansvar for egen situasjon. Og denne trekanten kaller vi gjerne den uheldige trekanten, der hvert av de tre beina kan starte en prosess i det indre som fører til selvfordømmelse. Og snart en av de tre elementene i vekka følger de andre på. Og skam over seg selv fører til selvforakt. Og ved å være kritisk til seg selv
vil en av strategiene være å ekskludere seg selv fra samvær med andre. Det vil bety at en i ytterste konsekvens fremstiller seg selv som en som ikke ønsker å være med i fellesskapet. Det som ligger bak kan også være frykt for igjen å bli avvist. Og kun tanken på flere avvisninger er helt utålelig. Og personen har da mistet troen på en plass blant andre, og det å være betydningsfull for andre. Skyld, skam og ansvar er følelser som kan bli lammende for oss om de får ta overhånd. Da blir vi fast i hamsterhjulet rundt disse negative polene. Ja, men Andrea, hun økte etter hvert sin livskvalitet betraktelig, fordi gradvis så kunne hun bytte ut tinnsoldatens energi med ballerinas fleksibilitet, grasiøsitet og ynde. Hun ble mer bevegelig, og Andrea opplevde mer ekte kontakt med seg selv og andre, og livskvaliteten økte. Livet bestod etter hvert av mye mer enn overlevelse. Hun hadde mer å gi til andre. Om mennesker med tinnsoldatenergi skal kunne endre sitt standhaftighetsmønster versus åpenhet, så trenger de eksempel på at det er andre måter å være i verden på. Og kanskje tinnsoldaten i eventyret så dette i ballerinaen, falt han kanskje for henne ynde og grasiositet som et motstykke til sin egen sammenbitthet, så han kanskje at hun på tross av seg enbenthet var i verden på en helt annen måte enn han. Slik er det ofte i det virkelige livet også. Vi forelsker oss i noen som komplementerer den oppfatningen vi har av oss selv. Vi oppfatter ubevisst at noen har det vi selv trenger i livet, og som vi ikke har. Så vi blir tiltrukket av det vi lengter etter i oss selv, og som vi gjenkjenner i den andre. Og Andrea, hun ble etter hvert mer opptatt av å være en modell for barna sine. Og hver søndagsmiddag var en øvelse i inntoningens kunst, og samtalen drev seg raskt om det som rørte seg på innsida. Og Andrea, hun la vekk på å formidle ting fra sitt eget indre, og var opptatt av å få samtalen inn på det som rørte seg i barna. Så middagbordet, det ble en fast tradisjon. Men ikke så sterkt føler behov for å bære maske og pleie seg den ytre fasaden sin. I vårt indre har vi mange mørkelagte rom vi ikke ser, fordi vi ikke vil eller kan. Dette kalles for blinde flekker. Disse blinde flekkene kan gjøre at vi kniper øynene sammen og ikke vil se livene våre sånn som de er. På et nivå kan vi forstå at vi lever på det Ibsen kaller en livsløgn, men vi velger fasaden framfor sannheten til vi bokstavelig talt står med ryggen mot veggen og ikke lenger kan lukke øynene for virkeligheten. Og virkeligheten, den kan være brutal. Det er ofte smertefullt å se sitt eget liv og konsekvensene av egne valg. Det er med andre ord ikke et sted vi oppsøker frivillig. Når det blir en liten glipe inn i vårt indre, faller lyset på det som før har ligget i mørket. Det gir oss en dyrebar mulighet til å se sider ved oss selv som tidligere ikke har vært synlig. Når vi våger å bruke vår nye innsikt og ta grep om livet, kan vi også gullforgylle våre dyrkjøpte erfaringer og være stolte av at vi er kommet videre. Vi kan glede oss over å stå på et nytt fundament. Et fundament som forhåpentligvis er stødigere og basert på fakta, mer enn drømmer, ønsketenking og tankespinn. Spørsmålet er hvordan vi kan lære oss denne kunsten i livene våre. Gjennom artiklen har vi fulgt O. Andreas sin vei fra tinnsoldatenergi, fra et knust hjerte til frigjøring og ny kraft og styrke. Vi mener at hennes historie er et eksempel på en god farbar vei. Det skal sies at eksempelet Andrea var en ressurssterk dame. Før de store livskrisene klarte hun seg veldig godt. Omstendighetene i voksen alder gjorde at hun fikk slagsida.
Gjennom samtaler kunne dette fint rettes opp. En langt friere og gladere Andrea forlot terapirommet etter. Om hvem som var sterkest. Eika mente det måtte være hun, fordi hun har røttene godt planta i jorda. Sive mener hun er sterkest, fordi hun er så tøyelig og former seg etter vinden. De ble ikke enige. Plutselig så blåser det opp til storm, og den stive eika knekker rett av de sterke vindrossene, men Sive bøyer seg med vinden. Da ser de hvem som sin styrke som er størst. Den som kan tilpasse seg de ulike naturkreftene de utsettes for. Andrea har vært som eika. Gjennom terapi og indre dialog så har hun endret seg til en væremåte som ligner mer på Sivet. Nå er hun mer robust og tåler de ulike psykiske påkjenningene som lev liv fører med seg. Hun har utviklet emosjonelle muskler. Og snipp, snapp, snute, så er denne podcasten ute. Neste podcast, den handler om ubetinget kjærlighet. Så følg med, og du kan følge oss på Facebook-siden vår som heter Eventyrlige terapier. Der er det både podcaster og annet stoff.